ERE18, det er en 1,8 to-tons i den klassen gravmaskin. Den har veget akkurat 1,8 tonn. Kjekk å ha på henger og fine vekt på det. Det er en to-tons gravmaskin som vi kaller det for. Sving på bom, har ekstra hydraulikk for hammer, har S30 hurtigkobling og har to speed på beltesystemet sitt. Og er en riktig smidig og kjekke maskin. Rask og grei å jobbe med, god hydraulikk. Du sitter greit inne i hytta på en god plass, og varmer på til den. Sånn at er du på jakt til en liten gravmaskin i denne klassen her, så er det klart at dette er en god konkurrent. God plass, det er jo klart at en del av disse maskinerne leveres jo ofte med veldig trange hytter da. Men vi har valgt å ta disse maskinerne inn med god romslige hytter. Men nordmenn er jo ikke akkurat av de minste ofte, så vi har lett for å trenge litt ekstra plass. Her er god plass å stige inn og ut. Du hopper rett oppi, veldig fort og greit. Du sitter godt. Her er ingen god plass til beina dine å betjene alle spaker. Sitter greit og godt. Og med en Kubota-motor så får han jo en smidighet på motoren som er veldig god. Han får god styrke. Samtidig som at det er jo en dieselgjerrig Euro 5-motor som står i denne. Her har du varme på tilbake setet. Det er veldig greit, det er varmt og godt. Du kan selvfølgelig åpne vinduene, som alle andre. Vi napper de inn i toppen, og så vipper du opp under taket. Og det er god vindu og god utsikt. Du ser godt i alle kanter. Den har ekstra hydraulikk, både for hammer, og han har for vanlig tilteskuffe eller klype, eller det du måtte ønske. Kan jo selvfølgelig utstyres hvis du ønsker det, med en rotortilt. Her er det pedaller som betjener det per dags dato. Den ene pedalen betjener jo da svingen på bommen, sånn at du kan grave langs en veikant eller rundt et hushjørne. Den andre betjener du ekstra hydraulikken frem på stikker. Så, ERE18. Helt klart et alternativ. Så gå inn på v.no. Der finner du utvalget.